Det er enkelte spørsmål jeg får tilsendt litt flere ganger enn mange andre. Og et av dem jeg har bitt meg merke i nå i senere tid, det er at det er mange som har det problemet at de har løst veldig mange av de derivasjonsoppgavene de har i læreboka. Men når de skal prøve å løse eksamensoppgaver, så blir det et litt annet slags monster. Litt vanskeligere oppgaver. Og hvis man skal sitte på eksamen, så har man jo ikke løsningsforslag tilgjengelig. Så det blir en litt annen situasjon. Og det er noen som lurer på hvordan man kan være sikker på at man kommer til å få til akkurat de oppgavene man får på eksamen. Fordi det er jo selvfølgelig litt forskjellig hver eneste gang. Så hvordan kan man være sikker på det? Så poenget med denne videoen her er at jeg skal gi deg tre derivasjonsoppgaver. Hvis du får til å løse dem her, så har du mestra derivasjon på videregående skolenivå. Da er det ingenting som kan komme på eksamen som du ikke får til å derivere. Ok? Så det er tre funksjoner. Den første, forholdsvis grei. F av x lik rota av 2 delt på x i sjuende. Så ved første øyekast, ikke så spesielt vanskelig. Men jeg vil at du skal løse den her på tre forskjellige måter. Først med potensregel, deretter løs den med produktregel, og deretter så kan du løse den med brøkregel. Så det er tre forskjellige måter å løse denne oppgaven her på. Den neste oppgaven, deriver g av x gitt ved sinus til kosinus til tangens til x. Og her, som du kanskje ser, så er jo litt av poenget å mestre kjerneregelen. Og i det tilfellet her så må du bruke kjerneregelen mer enn én gang. Og der vet jeg det er veldig vanskelig å ha tunga rett i munnen. Det gjelder også for min egen del. Fordi man ofte må involvere litt innvikla uttrykk. Men hvis du klarer å holde tunga rett i munnen, og kanskje enda viktigere, å notere på en ryddig måte, sånn at du ikke får alle de ekstra funksjonene dine krølla sammen, så skal det her være ganske løselig. Og den tredje funksjonen, h av x gitt ved sinus til e opphøyd i x til, gange logaritmen til x, delt på kosinus i andre til x. Så det her er en litt sånn blandingsfunksjon. Her bør du benytte deg av flere av de derivasjonsreglene i en og samme oppgave. Og som sagt, poenget med de oppgavene her er at hvis du klarer å løse de oppgavene her, så er det ingenting på eksamen som kommer til å gi deg noe som helst problem når det gjelder derivasjon på videregående skolenivå. Det vil være grei skuring på eksamen, fordi det her er oppgaver som er et stykke over det man vil få på eksamen. Så litt av poenget her er at jeg har ikke tenkt å gi løsningsforslag, fordi når man sitter på eksamen, så har man jo ikke løsningsforslag tilgjengelig. Det er ei krykke som man gjerne får i etterkant av en eksamen. Og det er ei krykke jeg ikke har lyst til å gi her og nå. Det kan selvfølgelig hende at noen løser det og gir løsningsforslaget. Det kan ikke jeg forhindre, men jeg vil oppfordre deg til å ikke benytte av løsningsforslag for de her oppgavene. Men det du kan gjøre, er å sende ditt beste forslag, ditt tapreste forsøk, og send det til meg på alexander@udl.no. Så skal jeg sensurere. Er det riktig sagt? Sensurere. Jeg skal være sensor for ditt løsningsforslag. Så gjør ditt aller beste forsøk. Hvis du får det til, kjempefint. Kanskje jeg kan gi deg noen tips allikevel. Kanskje det er noen lure triks du fremdeles har å lære. Eller hvis du har gjort et tappert forsøk, men ikke kommet helt i mål, så kan jeg hjelpe deg å komme i mål. Men poenget her er ikke at jeg skal gi deg løsningsforslaget, fordi løsningsforslag er ei krykke som jeg ikke har tenkt å gi denne gangen, for at det skal være en mer autentisk
slags eksamensopplevelse. Så med det så håper jeg at det her kan være et nyttig verktøy. Og det her er også noe du kan gjøre når som helst. Hvis du har en oppgave du sliter med, send ditt tapreste forsøk til meg, så skal jeg hjelpe deg gjennom oppgaven. Det er en generell invitasjon, men spesielt noe jeg kom på når det gjelder de her. Så jeg håper det kan være nyttig. Hvis du ikke føler at det er nyttig, så trenger du selvfølgelig ikke å gjøre noe med det. Men hvis du føler at det er nyttig, så håper jeg å høre fra deg.